Tusen takk og kjære alle sammen. Det utrolig kjekt å møte dere her i dag. Og det å møtes, det å samarbeide, det å utveksle erfaringer utrolig viktig. Og jeg skjønner at det nå har vært et stort engasjement rundt utformingen av Trondheimserklæringen. Vi alle sammen spente på hva som blir resultatet, for jeg forstod at selv om jeg har lest et tidligere utkast, så har mange av dere også bidratt med innspill, så jeg spent på å se hva resultatet blir. Hvordan vi planlegger samfunnet har veldig stor betydning for helse og trivsel. Hvordan vi innretter samfunnet vårt, hva vi spiser og vi beveger oss, har stor betydning for helse. I vår regjeringsplattform så sier vi at vi vil styrke det forebyggende helsearbeidet, stimulere til et sunnere kosthold og legge til rette for økt fysisk aktivitet. Norge har sluttet seg til Verdens helseorganisasjon sine målsetninger om å redusere tidlig død som følge av ikke smittsomme sykdommer som kreft, kols, diabetes, hjerte- og karsykdommer. Og vi vet vi har utrolig mye å vinne på å møte disse utfordringene. Verdens helseorganisasjon har anslått at endringer i kosthold, fysisk aktivitet og røykevaner kan forebygge tidlig død som følge av hjerteinfarkt med 80% og tidlig død som følge av kreft med mer enn 30%. Derfor så må vi, som vi vet godt, øke inntak av grønnsaker og frukt, grove kornprodukter og fisk. Og det siste jo veldig bra for Norge, det en vinn-vinn-situasjon for oss. Derfor må vi også redusere inntak av salt, sukker og mettet felt. Og derfor må vi stimulere til økt aktivitet. Myndighetene må gjøre sin del av jobben, men det ikke tilstrekkelig hvis vi skal lykkes. Og derfor vil jeg i dag også snakke mye om samarbeid. Vi vet at mye av arbeidet som viktig for folkehelsen skjer også utenfor offentlig sektor. Derfor vi nødt til å jobbe sammen mellom offentlig sektor, privat sektor og frivillig sektor. Og la meg fortelle om noen eksempler på den type samarbeid. Jeg har tatt initiativ til en næringslivsgruppe som skal jobbe med konkrete tiltak for å bedre kostholdet i befolkningen. Grupper skal arbeide i tråd med målene fra Verdens helseorganisasjon om å redusere inntak av salt, sukker og mettet fett. Jeg har rett og slett invitert de personene som eier eller leder de få, men veldig store selskapene i Norge, som de som enten produserer eller selger den maten som de aller fleste av oss spiser mest av. Og det første møtet det fant sted i juni. Og jeg veldig optimist. Mitt inntrykk at de ønsker å ta ansvar. Jeg har stor tro på at det faktisk fører til at norske forbrukere får sunnere produkter. I det første omgang så ønsker jeg at vi skal et forpliktende samarbeid om å redusere salt i maten. Vi kan forhindre 1000 dødsfall hvert eneste år ved å redusere det gjennomsnittlige saltinntaget med 3 gram om dagen, viser danske beregninger. En sånn reduksjon vil også føre til at 400 000 færre personer får høyt blodtrykk. Og på det neste møtet i denne gruppen så håper jeg at bransjen, som de ga signaler om i juni, vil forplikte seg på konkrete mål på saltreduksjon i matvarer. Jeg jo overbevist at de fleste av oss ønsker å spise sunnere. Men i en stresset hverdag, er det ikke alltid like lett å velge sunt. Hvis både magen og ungene skriker under langspurten inne på butikken, så vet den at den ender veldig fort med frysedisken der frossenpizzaen ligger klar. Og hvis skrelling av gulrøtter den eneste erfaringen den har fra kjøkkenet, så setter den ikke i gang å lage en egenkomponert ratatouille. Og det betyr at hvis vi lykkes med å få de store aktørene i norsk matindustri til å gå sammen om å utvikle sunnere matvarer med lågt innhold av salt, sukker og mettet fett, så vil det faktisk gi resultater i kjøleskapene til hver enkelt av oss, uten at vi
hver for oss må springe og gjøre de rette og de sunne valgene hver for oss. Og det vet vi går rett inn I den problemstillingen som som jeg får inntrykk av hovedtema I Trondheimserklæringen, nemlig sosial ulikhet for helse. For da gjør en det sunnere, både for de som synes det lett og helt naturligt å velge sunt, og for de som synes det vanskelig. Og så har jeg også sagt til disse som eier og driver disse virksomhetene, at jeg synes det en veldig god forretningsidé å ikke ta liv av kundene sine. Vi har gode tradisjoner for samarbeid mellom myndigheter og matvarebransje I Norge. I introduksjonen av lettmelk på begynnelsen av 80-tallet, grovhetsmerkingen av brød og reduksjonen av transfett I matvare, alle resultater av den type samarbeid. Og jeg helt sikker på at det kommer til å komme flere av den type samarbeid I årene fremover. Og så vet jeg ikke om dere la merke til det, men jeg ble I hvert fall veldig glad når en så på nyhetene for noen uker siden en veldig viktig og god helsenyhet. Og da handler det ikke om en ny banebrytende behandlingsmetode eller nye lovende medisiner, men rett og slett at turistforeningen sine hytter har aldri blitt så mye brukt som denne sommeren. Og det en god helsenyhet for meg som helseminister. For jeg kan faktisk ikke tenke meg noe mer helsebringende enn å gå en tur I fjellet. Og takket være turistforeningen så det altså massevis av merket løyper og hytter som får folk over hele landet til å være fysisk aktive I naturen. Og ikke minst jeg veldig glad for at turistforeningen har kommet seg ned og av Høyfjellet og lage turstier I lokalområdene der folk bor. Sånn at det ikke bare tilbud til de av oss som liker å ta en 20 kilo sekk på ryggen og forsvinne inn I ødemarken, men også for de som bare ønsker å ta en kveldstur eller en søndagstur. Og takket være skiforeningen så det mulig å gå på oppkjørte løyper I vinteren når mange kommer seg ut på ski. Og ikke minst takket være innsatsen til tusenvis av frivillige over hele landet, så løper barn og unge seg svette I jakten på fotballer, håndballer, og basketballer hver eneste dag. Frivillig sektor har gjort og gjør en fantastisk innsats for helsa til folk flest. Derfor må vi samarbeide med frivillige organisasjoner, friluftsråd og friluftslivets organisasjoner for å få til bedre folkehelse gjennom fysisk aktivitet og friluftsliv. Jeg ble jo rett som det spurt om nettopp det. Hva skal til for å få bedre helse? Og noen ganger så forventer jeg at journalisten har forventninger om at jeg skal avsløre en stor hemmelighet. Men jeg mener og sier alltid at den beste medisinen for å forebygge sykdom og gi et langt liv, og da har jeg et svar, og det går på tur. Og da ser jeg noen ganger at de blir skuffet. Det synd. For det å gå på tur faktisk medisin både for kropp og sjel. En fysisk aktiv, og en får tenke litt og fundere litt over livet, og ikke minst, hvis den går på tur I sammen med andre, så det ingen bedre måte å snakke med folk om de vanskelige tingene enn å gå på tur side om side. For det som flott med å gå på tur, at da pausene like naturlige som den tiden en snakker, En kan faktisk tenke igjennom tingene før en svarer på et spørsmål eller før en stiller et spørsmål. Du fysisk aktiv I mer enn 30 minutter hver dag, får du bedre helse både fysisk og psykisk. Og sitter du stille mesteparten av tiden, så øker risikoen for helseproblemer. Men selv om dette virker enkelt, så det bare 20% av voksne og eldre som følger anbefalingen om 30 daglige minutter. Mange tror kanskje at det skal mer til. De tror kanskje at det sånn at de må på spinning med 17-åringen eller jobbe mil etter mil for å være aktive. Men det trenger de slett ikke. Noen vil gå til fjells, andre går en tur I nærområdet, noen går bare trappene opp til leiligheten hver eneste dag. Alt gir en helsegevinst. Jeg tror det også viktig at vi som har et ansvar for folkehelse og folkehelsebudskapet,
og ta et ansvar for at vi ikke legger listen så høyt, at folk ikke mestrer de kravene vi setter. At vi også forteller at det de små tingene som betyr noe, de små tingene I hverdagen, det ikke å melde seg på birkebeinen eller å sykle mil etter mil på resersykkel, som det som må til for å ta vare på helsen sin. I august I år så kom helsedirektoratet med kampanjen Dine 30. Dine 30 skal nettopp inspirere til økt hverdagsaktivitet, og mitt mål at Dine 30 skal bli like kjent som 5 om dagen. For jeg mener at en av de største folkehelseutfordringene vi har I dag psykisk helse. Psykisk helse en viktig del av regjeringens folkehelsesatsing, og det når vi nå legger frem en ny folkehelsemelding allerede neste år, så det nettopp en av hovedgrunnen til det, at vi ønsker å likestille den fysiske og den psykiske helsen I folkehelsearbeidet. Nesten en fjerdedel av de voksne I befolkningen har psykiske lidelser, og mellom en tredjedel og halvparten av befolkningen rammes en eller flere ganger I løpet av livet. Ja, det rett og slett så enkelt som det statsministeren sa I sin nyttårstale, vi har alle sammen også en psykisk helse. Angstlidelser og alvorlig depresjon blant de viktigste årsakene til år levd med helsetap. Det viktig at vi har med oss at folkehelsearbeidet ikke bare handler om å redusere tapte leveår, men også å redusere år med helsetap. Personer med psykiske lidelser har en høyere forekomst og av somatiske sykdommer og lever kortere enn befolkningen for øvrig. Nye tal fra Ungdata viser at flere unge jenter forteller om psykiske plager og stresssymptomer. Hvilken utvikling vil det ha for samfunnet vårt, og hvordan skal vi sikre at vi gir gode og likeverdige oppvekstvilkår for alle barna våre? Dette vil kreve samarbeid på tvers av departementene og på tvers av sektorene. Kunnskapsministeren har ansvar for skolen. Jeg har ansvar for helsesøster og skolehelsetjeneste. Og barne- og likestillingsministeren har ansvar for barnevernet. Vi vet at en tredjedel av elevene I den videregående skolen ikke fullfører skolen innen 5 år, og mange av disse oppgir psykiske og sosiale plager og utfordringer som den viktigste grunnen til at de faller ifra. Og da sier det seg jo helt selv at en god satsing på tjenester til barn og unge en veldig viktig og god investering, både for den unge selv, men også for samfunnet som et fellesskap. Vi vet at lavterskeltilbud hjelper, og vi vet at den type tilbud står høyt på listen og over hva innbyggerne og de unge selv vil ha. Vi har utviklet gode helsestasjon og skolehelsetjenester som har en stor oppslutning I befolkningen, men det må bli bedre, og det må bli mer tilgjengelige for flere av barn og unge I skolen. Derfor vi nødt til å satse mer på skolehelsetjenester og helsestasjonene. Skolehelsetjenesten på sett og vis den første helsetjenesten som barn og unge kan møte på eget initiativ, på et selvstendig grunnlag, som selvstendige mennesker, utifra sin situasjon. Det et tilbud som tilgjengelig og som føles trygt. I år har vi gitt kommunene 180 millioner kroner for å øke tilbudet I skolene. Til neste år vil vi gi de 200 millioner til for å øke skolehelsetjenesten, 100 millioner kroner til for å øke tilbudet innenfor psykisk helse, og 100 millioner på toppen av det for å jobbe innenfor rus innenfor de samme områdene. Altså til sammen 400 millioner kroner for å øke skolehelsetjeneste, helsestasjon og rus og psykisk helsetilbud, lavterskel der folk bor I kommunene, I skolene. Avslutningsvis så vil jeg løfte en debatt med dere som jeg mener ganske grunnleggende. Og jeg vet at mange av dere også har vært opptatt av dette, også I forbindelse med arbeidet med deklarasjonen, nemlig hva perspektiv vi skal ha på helse.
I 1948 så definerte Verdens helseorganisasjon helse på denne måten. Citat, en tilstand av fullkommen, legemlig, sjelelig og sosial velvære, ikke bare fravær av sykdom eller lyter. Tanke var nok å understreke at helse mer enn fravær av sykdom, men jeg mener at denne definisjonen også har bidratt til at man har definert god helse som det å være fullstendig frisk og ha en alt for sterk medisinsk tilnærming til helse. Ja, for hvis noen finner meg i den tilstanden av fullkommen legemlig, sjelelig og sosiale velvære, og ikke bare fravær av sykdom eller lyter, da det dessverre for sent. Da har jeg gått over i et annet liv, i en høyere enhet, som noen av oss tror på, men det ingen av oss som kommer til å oppleve det på denne jord. Og det heller ingen land, eller helsesystemer, eller samfunn, som noen gang vil lykkes med å skabe et samfunn som der alle innbyggerne opplever dette. Vi har rett og slett lagt listen så høyt at ingen av oss som enkeltmennesker eller som samfunn noen gang vil være i stand til å mestre det kravet. Derfor så jo vi i en situasjon der vi jo har et fantastisk utgangspunkt. Vi har lyckats med å forebygge og helbrede mange helseproblemer. Resultatene gode, vi lever bedre og lengre enn noensinne. Men som vi vet, det store paradokset jo at det også fører til at de aller fleste av oss i løpet av et langt liv opplever en eller annen form for helsesvikt. Mange av oss kommer til å leve hele eller store deler av livet med en kronisk sykdom eller en funksjonsnedsettelse. Derfor så må vi ha en diskusjon om hva vi egentlig mener med helse. Jeg mener at vi må bort fra en forestilling om at det normale å ha fravær av sykdom. For hvem det som fremstilles som heltene i vår tid? Jo, de muskuløse middelalderne mennene som løper mil etter mil i marka for å bygge formen til birken. Ingenting galt med det, men det ikke de som heltene. Avisene skriver spalte opp og spalte ned om hvilepuls og makspuls, om opptak av oksygen og inntak av karbohydrater. Heltene følges helt til de passerer målstreken, og de feirer innsatsen med en inntak av en ekstra flaske energidrikk, og planlegger allerede forbedringene til neste treningsopplegg. Og det selvfølgelig imponerende, men jeg må innrømme at jeg ble mye mer imponert over de idrettsutøverne som jeg traff på Birkebeinerrennet i vinteren når jeg var der som ledsaker. For de kan inspirere oss til å se på helse på en helt ny måte. Hvert år så samles rundt 500 deltakere med funksjonsnedsettelse på Beitostølen for å delta i aktiviteter og konkurranser. Høydepunktet rennet der deltakerne går inntil 20 kilometer på ski med en ledsaker. De fleste av oss synes jo at det å gå 2 mil på ski en ganske god tur. Men tenk dere å gå samme distansen uten å se. Det å sette ut forbi bratte bakker og suse inn i krappe svinger uten annet å styre etter enn å stole på stemmen til ledsakeren din. Og de fleste som har gått 2 mil på ski i raskt tempo, vi kjenner det i låret våre. Men tenk hvis du staker de samme miler, uten noe annet med å sitte og uten annet enn å bruke armene dine. Jeg tror at deltakerne på ridderne kan inspirere oss til å endre synet på helse. For kanskje helse handler om mye mer enn fravær av sykdom. Kanskje helse vel så mye handler om rett og slett å mestre de fysiske og psykiske belastningene som kropp og sjel utsettes for. Og det faktisk en definisjon det går an å leve med. En definisjon som man kan bruke på mennesker, ikke på maskiner. For mestring det kommer ikke av på drikkeflasker eller i kurspakker. Man kan ikke kjøpe mestring på en sportsbutikk eller lære det på et helgekurs. Mestring det må faktisk læres. Man må ta inn over seg selv og gjøre det sammen med andre. Jeg mener ikke at alle skal sette seg som mål og gå ridderenne, eller birkebeinerenne for den del, men jeg vet og tror at den enkelte veldig godt
klarer å tenke seg hva det som viktig for meg for å mestre og ha et godt liv. Noen har som mål å komme tilbake til arbeid etter et langt sykefravær. Andre har som mål å klare å gå I butikken igjen og handle selv. Legene Per Fugelli og Benedikte Ingestad har jo nettopp intervjuet folk om hva som god helse for dem I helse på norsk. Og en kvinne I 60-årene, hun sier det på denne måten. For egentlig, mannen min, han ble 71 år. Nei, han blitt 71 år, han bypass-operert, han har slitt med høyt blodtrykk og sånn, men det vil ikke falle meg inn og si at han har dårlig helse. Og selv var jeg uheldig for 10-12 år siden og brekte ryggen. Jeg måtte uføretrygde meg etter en stund. Jeg våkner om natten fordi jeg har vondt I ryggen, men jeg vil ikke si at jeg har dårlig helse. Og det godt sagt det. For det viser at det god helse I å mestre egen sykdom. Vi må alle samarbeide for bedre folkehelse. Min jobb å hjelpe med å tilrettelegge for å gjøre det lettere for folk til å ta de sunne valgene I hverdagen. Vi må ha en helsetjeneste som pasientens helsetjeneste, som ikke minst innstilt på å spørre den enkelte hva viktig for deg for å mestre ditt liv. Hva det som betyr noe for deg, og hvordan kan vi som helsetjeneste bidra nettopp for at du mestrer den hverdagen som viktig for deg. Vi må rett og slett bli flinkere til å hjelpe hverandre med å mestre våre egne liv. For mange kan små turer også være store, og da det godt å ha noen å gå med. Lykke til videre I et utrolig viktig arbeid som dere gjør på hver deres kant. Tusen takk.